Takk for det, president. Det er ingen tvil om at debatten om fylkestrukturer har blitt ytterligere aktualisert gjennom denne reverseringsiveren som Senterpartiet har rundt i hele landet. Vi ser nå at en oppløsning av Viken vil koste skattebetalerne og fellesskapet opp mot en halv milliard kroner, samtidig som det vil gå utover utviklingen, samtidig som det vil gå utover tjenestetilbudet, og de ansatte sier også at de nå må bruke tid på å reversere og avvikle i stedet for å jobbe med utvikling. Så det er jo et bakteppe, president, som denne regjeringen må ta ansvar for, og da er det helt naturlig at disse debattene kommer opp. Men jeg har likevel lyst til å spørre statsråd Gram, i og med at jeg har varslet en større sak om ikke så lenge. Hva er det som kommer til å bli utredet i tillegg til at man bare behandler søknaden når man legger frem en slik sak til Stortinget om oppløsning av fylkene, president? Statsråd Gram. President, først til grunnlaget for spørsmålet. Debatten har vært aktualisert på grunn av reverseringspolitikken. Nei, debatten har kommet opp fordi at det er brukt tvang mot fylkeskommunene. Tvangssammenslåing. Det er det som er grunnlaget for at vi har den debatten, og det er det vi rydder opp i nå. Og så har vi gitt de tvangssammenslåtte fylkeskommunene en mulighet, altså vi har gitt det fylkeskommunale demokratiet en mulighet til å søke om oppløsning hvis de selv ønsker det. Og tre av de fire tvangssammenslåtte fylkeskommunene har gjort vedtak om det. Det er å ta det lokale folkestyret på alvor. Og så skal vi altså da legge frem en sak snart til Stortinget om det her, hvor at vi vil gå gjennom de søknadene i tråd med inndelingslovens bestemmelser og legge frem en godt utredet sak for Stortinget basert på de søknadene som har kommet. President, det har jo blitt en egen, nærmest idrettsgren for Senterpartiet å omskrive historien. Vi vet at de er veldig glad i å snakke om historie, men bare den de har skrevet selv virker det som. En ting som Senterpartiet glatt glemmer er jo at deres egen tidligere kommunalminister og egen tidligere partileder mente jo at det var behov for en regionreform. At det var viktig at man fikk færre fylker. Og så har jo Senterpartiet snudd i den saken, sikkert også fordi at man ikke lykkes med å få gjennomslag i den regjeringen man satt i tidligere. Men la nå det ligge, president. Jeg har lyst til å ta opp en annen ting som opptar veldig mange ute i fylkene akkurat nå, president, og det er hele denne situasjonen med å bosette flyktninger, passe på integreringen, sørge for at det blir en god prosess. Med det som bakteppe, hva mener egentlig statsråden om ressursbruken til de ansatte fremover, når de nå må først og fremst bruke tid på å avvikle fylker og lage nye fylkesadministrasjoner? Statsråden. President, til historieskrivninga så er jeg redd at det er representanten Kapur som presenterer historien om Senterpartiet og fylkeskommunene på en feil måte. Fordi at det som skjedde under Stoltenberg II-regjeringa var at man la fram en stortingsmelding for Stortinget hvor man presenterte tre ulike modeller for organisering av det regionale nivået. Og fylkeskommunene fikk vinteren 2007 ansvaret for å legge opp til prosesser som sikret en god forankring til alle relevante aktører, kommuner, nabofylker, regional statsforvaltning, næringsliv, frivillig sektor, og med en presisering om at eventuelle sammenslåinger skulle baseres på frivillighet. Det var det Åslaug Haga og Stoltenberg II-regjeringen la fram for Stortinget. En helt annen politikk enn det Solberg-regjeringen la opp til når det gjaldt det fylkeskommunale selvstyret.